Pustepausen podcast. Hvis vi hadde suttet her nå med i denne megleruniformen, og så hadde vi da hatt hver sin sigar eller en sånn her klikk, og så suttet, dimmet ned lyset litt, og suttet, da kunne det vært en god sånn promo-video for... Det kan være stille. Jeg mener at for vi... For pustepausen. Åja, ok. Ja. Det var kult hvis vi bare hadde klippet nå, og så plutselig ser du vi sitter her i sånn... Full dress, litt sånn Peaky Blinders. Svart-hvitt. Ja. Litt sånn sepia. Ja. Men vi selvfølgelig sier ikke røy, ikke begynner å røyke. Det er det verste. Nei, jeg synes det er dritt, det er jo drittfett. Okay. Nei, men det er det hvis du i dag, hvis folk begynner å røyke i dag. Jeg bare, hvis jeg ser en 15-åring som snuser, så tenker jeg bare, faen du er dum da, men ja, greit, snus men du. Men nå har det blitt inn igjen, har du skjønt. Med røyke? Ja, for det var jo en periode som så kanskje var litt inn når vi var yngre. Ja. Men også var det en periode der det var ikke kult i hele tatt. Det var dritheit å røyke. Men jeg føler det sånn nå. Er det kult igjen? Ah, okay. Er det det? Jeg føler ikke... Det er ikke noe henger mye med de yngre. Ungdommen? Ja, jeg tror det. Ungdommen? Jeg har i hvert fall hørt det. Det er fint, jeg. Bare hvis jeg ser en sånn liten 15-16-åring som bare så røyker det, så tenker jeg, du ser jo bare et idiot ut. Jeg føler at det... Ja, ja det kreps. Ja. Ja, men det er nesten litt sånn, bare sånn at... Og det er jo litt rar tanke, men sånn, det eksisterer snus. Hvis du først skal begynne med noe så idiotisk, så heller tenker du, for det gjelder teit og sånn at du kommer til å stinke, og det er jo ikke bra for lungene i hele tatt. Mm. Men selvfølgelig, ikke begynne med snus heller, men det er bare, hvis du først skal være sånn, sånn som alle andre gjør. Jeg husker første gang jeg prøvde snus. Jeg har aldri snust fast. Nei. Gjort det liksom en gang på fest, men jeg synes det er helt jævlig. Ja, det er sterkt. Men det er akkurat dritting, så sånn. Ja. Men dette var på, når jeg gikk på videregående, så var det veldig mange som begynte å snuse. Jeg husker når jeg begynte på videregående, så var det sånn kulturkrasj. Det var ingen på min skole som røykte eller snuste. Og så var det en som spurte bare sånn, av en grunn skulle jeg gå og kjøpe snus. Okay. Og jeg så jo kanskje yngst ut også. Men jeg gikk da i kassen, for det var ikke en sånn legitimasjonskrav på en måte. Oh, ja. Og så det, ja, det var, når jeg gikk på videregående, så var ikke det i sånn 2007. Sikker? Ja, nei, ikke sånn. Det var ikke... Hva faen var du langt på bygden? Det var jo ikke sånn. Jeg husker i hvert fall jeg skulle kjøpe for noen venner og sånn. Og så var jeg på... Vi var på sånn utplasseringsuke, så hadde jeg et adgangskort der. Så var det tydelig at hvis jeg jobbet der da, så var jeg i hvert fall over 18, for å si sånn. Og så husker jeg en sport av, og sånn, jeg hadde legitimasjon. Nei, men så dro jeg på en østlandsk aksang, for det skulle høres mer plausibelt ut, at jeg er over 18. Jeg kan jo ikke østlandsk. Det må jeg høre så jævlig opp til. Jeg skal ha en skrift på sjoen. Og så bare, nei, jeg jobber jo rett her oppe. Men jeg snuste jo ikke selv. Nei. Min far bor på Voss. Og da pendlet jeg med toget frem og tilbake for å møte han annen hver helg. Og så kom jeg inn på togstasjonen, så tenkte jeg, nå skal unge fogge, han skal prøve å se på en snus. Og så gikk jeg bort til kassen, og så tok jeg den strofen jeg alltid har tatt. Jeg skal ha en skruffporsjon. Og så sier han selvfølgelig på sånn, vi har ikke skruff, vi har kun, nei, vi har ikke skruff, sier han. Og jeg bare sånn, fuck. Ja, hva skal jeg spørre om da? Og så kommer du på general, men der er det ganske sånn tydelig R også. Og så er jeg dårlig person. Er det en general? Jeg tror han tenkte bare sånn, faen er dette her for noe? Men jeg fikk noe å kjøpe en generalporsjon der. Det er sikkert ikke det verste jeg har gått over. Nei, helt sikkert ikke. Garantert ikke. Han tenkte bare, hvem tror han jeg er? Men så fikk jeg en boks med general, rett før toget, tok han inn på toget. Jeg ble så vanvittig dårlig. Jeg husker bare lå over baggen min, sånn det her, hele veien til Bergen. Tok han ut? Nei, jeg tenkte bare sånn, denne må bare være der. Men også, selv om du tar den ut også, så er du dårlig. Ja, det var helt forferdelig. Ja. Men jeg hadde den kanskje i 15 minutter, og jeg hadde 1,5 timer på toget der, så bare var jeg helt grusom. Men jeg har hørt at det er sykt mange som blir kvalm av snus, framfor røyk. Røyk bare hoster du kanskje av, men snus er det liksom... Jo, den kan du liksom ta vekk også. Altså, du bare sånn, jeg vil ikke ha mer. Når du har den, så har det liksom gått inn i blodet på en måte. Det er liksom, det er litt. Da er du faktisk ferdig. Men det gjorde faktisk at jeg aldri begynte skikkelig å snuse. Nei, det er bra. Du er kjempeflink. Kjempebra. Ja. Men der er vittig det når du fortalte det der, når du skulle kjøpe øl. For jeg husker det at... Nei, snus? Nei, snus. Sant? Og jeg skulle kjøpe øl, for vi skulle på en fest. Det var meg og Nico og José og noen. Vi var sikkert 16. Jeg har alltid sett litt eldre ut. Fordi at jeg fikk ganske mye dun, husker du det? Ja, jeg fikk ganske fort dun, sant? Og da, jeg var jo i den eldre personen der, men det så, altså det var sånn dun, det så ut som komfe-dun. Ja. Og så hadde, jeg tror det var José som hadde, så hadde han en moped. Nei, det var min moped. Så hadde jeg tatt de nøkler da, for jeg tenkte sånn, ja, de tror sikkert det er bilnøkler. Og så satt meg og José da, sånn 2 sekspakninger med øl. Dette var nede på vestkanten.
Jeg vet ikke om det var Coop-en som var, jo, kanskje det er Coop-en som Safari. Hadde vært. Mm. Nei, jeg vet ikke. Men en av de butikkene. Og da kom bort en som bare, ja, legitimasjon. Og da hadde jeg planlagt liksom at, ja. Og så sier jeg bare sånn, nei, jeg vet ikke, det ligger i bil. Ja, nei, jeg får ikke solgt det utenfor det. Så sto jeg liksom sånn, og klingret liksom med. Wow. Ja, bare litt sånn. Ja, men det var liksom, jeg tenkte sånn, jeg har full kontroll her nå. Bare sånn, hun skjønner jo det, sant? Men hun tenker jo sånn, faen, men idiot. Kanskje han bare stiger, han er åpenbart ikke 18. Ja, ja, ja. Så han bare liksom, sto der og bare, så etterpå så var det bare sånn, nei, jeg fikk ikke det til. Ja. Men det var sånn en walk of shame. Det var bare sånn, ja, ja, jeg kan ta sånn to kunder. Så sa jeg også at, spurte om, jeg skal sette de tilbake. Så hun bare, vi fikser det. Ja. Tenkte, du skal faen ikke være aning. Nei. Ja, ja, bare kom deg ut. Var det, det var mye gøy, hvis man tok det sånn og bare. Ja, ja, det var de tubo, de brune glassene. Så det klirret jo godt. Ja, ja.